Hei, folkens, i dag har vi vært på Storlien og handlet litt en type harryhandel. Min type harryhandel er ikke som alle andres type harryhandler. Her ser dere blant annet at det er typisk kjøpet når det først er i Sverige. Det er ikke så mye alkohol, bacon og sånn, men det er veldig mye andre ting da, egentlig alt det samme som jeg er veldig glad i da. Først og fremst starter vi enkelt på et brett Pepsi Max 24-pakning. Jeg er en stor forbruker av Pepsi Max og generelt sukkerfri brus, typ Noco og alt sånt der. Pepsi Max holder meg i live gjennom hverdagen, og jeg prøver å begrense forbruket så klart. Men som sagt, jeg er veldig glad i Pepsi Max. Vi har også to store firepakninger. Så hvis vi skal gå tom for boksene, så har vi dem som reserve. Du vet aldri, plutselig så er boksene bort, og da vil du ha noen flasker stående til overs. Neste nå skal vi mot litt i posene. Til sånne enkle dagligdagse varer som knekkebrød, det er greit å ha. Jeg synes det er veldig greit å ha noe knekkebrød å spise på. Bare sånn, litt sånn her og der hvis det trengs. Så det er veldig billig også i Sverige da, sammen med Pepsi Maxen. Fordelen der er jo der at det ene brettet her med 24 pakning Pepsi Max koster meg 100 kroner. Og i Norge koster vel den 20 kroner for en boks, så det er jo egentlig en no-brainer. Sammen med Pepsi Max på flaske koster fort 30 kroner her i Norge. Men i Sverige så fikk du vel en 4 pakning til 60 kroner. Videre i påsene skal vi gå over til noe småtteri av kosttilskudd. Som er C-vitamin. Fordelen med C-vitamin, det er veldig mye. Men det beste med det er liksom at det kan hjelpe deg å unngå sykdom og sånn, hvis at du sliter med sykdom. Jeg liker å ta en sånn C-vitamin brustablett hver dag, bare for å holde inntaket av C-vitamin tilstrekkelig. For jeg spiser som regel ikke så mye citrusfrukter som inneholder vitamin C. Derfor er det kosttilskuddet her av C-vitamin veldig, veldig viktig for meg. Favorittsmaken min er egentlig ananas eller sitron, men nå tester vi ut både mango og blåbær, så det skal bli spanende. Videre går vi og lukker til noe som egentlig ikke er så galt sunt, men som er godt, cheddarost. Cheddarost har jeg mye forskjellige triks med, og veldig glad i det. 50 pakning til 50 kroner. Du får en 10 pakning i Norge til 30-40 kroner, så hvorfor ikke? Videre går vi over til noe enkelt kjøtt som vi bruker å kjøpe. Vi bruker å kjøpe litt frossen kyllingfilet og frossne kjøttbiter og sånn. Men i dag trengte vi ikke det. I dag kjøpte jeg bare kyllingkebab. Her er det 1 kilo kyllingkebab, altså kyllingbiter i strimla biter, som jeg anbefaler veldig, for de er veldig gode, og næringsinnholdet på dem er veldig, veldig bra. Per 100 gram snakker vi 134 kalorier. 19 gram protein, 5 gram fett, så det er en, det er litt seriøst, hvis dere ser det her, noen plass når dere handler, kyklingkebab fra Eldorado, prøv det ut, dere vil ikke angre på det, dere kan lage til en veldig god fajitas, eller noe sånt av det, så det må egentlig bare testes ut, når det koster 60 kroner eller sånt, så det er ikke dumt det hele tatt å ha som en proteinkilde hjemme i huset. Ellers så er vi påfyll av omega-3, veldig bra å ha, for det er et problem jeg sliter med her, da er det å få i tiltrekkelig med fettsyra og omega-3 fra fettfisk. Derfor er det greit å ha et kosttilskudd på siden som gjør meg sikker på at jeg i hvert fall har et optimalt nivå av omega-3 i kroppen. Det er kjempeviktig. Da var pose 1 ferdig, går vi videre til neste pose. Kvarg er alltid et must for meg, handler med for Sverige. Du får 1 kilos bøtte til 30 kroner. I Norge koster det fort 17-18 kroner for en 300 grams. Så det er veldig greit å liksom få med seg en sånn kvarg da, for at det er proteinrikt, inneholder lite kalorier og sånn, og så er det godt å ha som en snack. Jeg har sagt det der før, men jeg liker å blande sukkerfri saft i kvargen min. Da blir den helt perfekt. Videre, vi må alltid prøve å kjøpe noe sånn store pakker av frokostblandinger. De har veldig mye gode i Sverige, men veldig mye gode og usunne, vil jeg si, med mye sukker. Så derfor prøver vi å holde oss liksom litt sånn, litt innenfor virkeligheten med å ta All Brand sin regular fitness frokostblanding. Den er veldig god, inneholder veldig mye fullkorn og fiber, og veldig lite sukker da. Så den er vi fornøyd med. Kjøpt en stor pakke til ca. 35 kroner.
Ellers så har vi prøvd ut noe nytt og spennende. Enjoy hadde tydeligvis en... De har jo propods som proteinpuddinger og sånn. Veldig mange folk har jo hørt om dem, så klart. Men her så fant vi noe nytt. Det var sånn vaniljesaus. Helt syk som det kan på jordbæra. Og for alt slags bær, egentlig. I stedet for vanlig vaniljesaus som inneholder litt mye fett og sukker, så skal vi ha den her som en fin erstatter. Vaniljesaus med protein... Ja, med protein da. Det 30 gram... Nei, det 6 gram protein per 100 milliliter. Så det her veldig bra, veldig god erstatter. Lite sukker, lite fett. Så hvis dere noen gang ser den her, så bør dere teste ut den. Jeg tror den er veldig god, og jeg skal teste ut den egentlig veldig snart da. Prøv å kjøpe en pakke jordbær og kose meg. Videre har vi kjøpt med en del proteinbarer. Proteinbarer, det er noe som jeg regel får sendt i post og sånn, men samtidig når jeg ikke har det, så er det greit å kjøpe til Sverige. Maxim sine proteinbarer anbefaler jeg. De har fine næringsstoffer, de er tilstrekkelig store, greit store til å ha som middelmåltid eller snack. Og de er veldig billige i Sverige, koster 18 kroner for en bar, i Norge koster 32. 32 kroner i Norge, det er helt sykt. Og så det siste som vi har kjøpt, som er av viktig grad, det er noe sånn, herregud altså. Prøv å få den kameraet ut da. Nei. Det siste er noe sånn aminosyredrikker, typ BCAA-drikker som Noko. Dette her er bare enda billigere, og jeg tenkte ut hvorfor ikke prøve dette her nå. Jeg begynner å bli litt lei av Noko, sånn er det sånn egentlig. Det er greit å ha i her og det, liksom på lunsj, i jobb og sånn. Men nå skal jeg teste ut dem her, aminodrikkene her. Amino Pro, akkurat samme som Noko BCAA. BCAA har jo egentlig ingen sånn ordentlig effekt. Så det er sånn, det er ikke noe du må ta, men Noko er en overpriset drikk på grunn av veldig masse kjendiser og folk som promoterer da. Så naturlig at folk blir påvirket, selv blir jo jeg av det. Men nå skal vi videre prøve de hele Aminopro. Så det blir spennende å se hvordan den smaker. Gi dere en feedback på det etter hvert. Så ja, det var egentlig det. Det har vært kjøpt i Sverige, så det er egentlig ikke så... Du trenger ikke være så skikkelig komplisert mer, for at både i Norge og i Sverige, nå har vi veldig mye av det samme, men priserne, du kan spare veldig mye på sånn sukkerfrie bruser, BCAA-drikker, kosttilskudd og litt sånn der. Så derfor har vi bare gått gjennom det jeg bruker å kjøpe, i hvert fall i dag, veldig enkel og grei shopping i dag. Ellers så, sånn andre ting da, bare sånn side notes. Det er at jeg bruker å kjøpe litt kalkunbacon, hvis det er mulighet for det. I dag hadde de hadde kalkunbacon, men når det er 5 pakker som går på dato om 2 dager, så frister det ikke å kjøpe. Og så bruker jeg å kjøpe en del pålegg, og så bacon, vanlig bacon hvis du skal ha det, bare sånn, du vet jo aldri plutselig har lyst på det. Så ja, fort og gærlig gjennom hva jeg var kjøpt på Harryhandel i dag. Så ja, jeg håper dere likte videoen her, gi en tommel opp hvis dere synes det var kul, og... Vi snakkes igjen veldig snart. Ha det bra.